trygghet, og du skal ha fred i meg. Se de sår som gjennomtrenger min side, og likeledes sårene i mine hender og føtter. For se, jeg har litt dette for alle, for at de ikke skulle lide hvis de ville omvende seg. La ikke deres hjerte forferdes. Tro på Gud, og tro på meg. Et nytt bud gir jeg dere. Dere skal elske hverandre. Som jeg har elsket dere, skal også dere elske hverandre. Og dette skal alle kjenne, at dere er mine disipler. I min faders hus er det mange rom. Jeg går bort for å gjøre i stand et sted for dere. Dersom dere elsker meg, da holder dere mine bud.